Her var det så stått litt, om vi til dømes tenka våar, så var det rann jeg som bestilte postrestante til en bygd som ikke var heimbygd enn, så vi pakka i våar enn det, så var det dømes tvær tundekassar til Sandava, trutjer til Muva, trutjer til Sørva, og 88 til Vansvarer. Og neierskvinnan som heit av Littla Posthuset av Vansvarer, jeg visste jo om hun var alltid at hun fikk være inne i Posthuset også, det var tundekassar hun heit som var postrestante, ja. Og så kom disse våafolkene eit og eit og passet seg løyer og parkera var ganska 100-200 meter fra här som posthuset var så ner och så sa det jag nu är i gasarejon fria bana så vi nästan eldi och dent någon så körde det in till posthuset och löste ut postrestante och då hittade samma tillfälle till att samtidigt att det blev inte bylagt till posthuset och skåpen eller samtidigt det blev bylagt till del och så det var det nog så typiskt att bruka famjen och Og det var bygdene som var brukt der negg i Esterøytene. Det var sela tre og funninger. Og ja, og så var det Norrstreamer. Her brukte der negg posthus Saxon. Så godt at bønden Saxon var unger ta. Han ikke mye fri for folk som hadde løst ut ta. Og her som tog kommer fra Norrstrand, Norra for Ananar og Klaksvig. Her var det et tog som jeg har ikke fortalt. Her var det tvær såkallager sprutt batar, det var svar ara batar som de brukte. Hette vi tog inn Aron Birgingen kom om Heraldsund, og her råd der iver til Heraldsunds for at løsa kassar ut postrestante og råd så atter til Strand, og vi må bare vana at jeg ikke åpner noen kassar for når det kommer rødt til meg inn sånt det ta. Og her, etter folk bestilte postrestante, hvor gjør det da? Det var tog jag att jag ville inte söka att några andra byggtene skulle få fränare av att de åtta näka inne. Det kunde kanske bäga vara av gardiner och tobotmoralsk och årsregång, men det kunde också vara som en buffare eller en trygt att avvisa män inte sova att nu åtta hesen personer näka inne. Så hesen personer ville kanske omgänga att ta avvisa personerna i byggtene sova att han åttende jeg inne, så han fikk, eller hun fikk, og nøyet besøk, kunne man si. Det var ganske helst en årsøk eisende, ja. Omframt at det var, man ville være, så å si, vi gav seg en dolnevnt. Nå sier du avviser, men var det særlig menn som løste ut av hendet? Ja, det var kunder eisende, men Marlonten var så greit menn etter tog som jeg minnest. Og jeg som har stått litt fra tog i togene, her var det spruttkort og ølbrøv, og de måtte i reviskift av helsene så få henter av Arne kan løse han her som helst ut. Og da vi hadde en store post i henne, så hadde vi depoter rundt av rotene. Vi hadde avtale ved Aves hus, at her var noen postsetjer som det var bunt om. Her var depot til den neste fjorden av rotene, og så etter den tredje fjorden og den sørste fjorden. Og ofte ble man stekket av rådene til, jeg vil ha ølbrev som er, jeg vil ha lykker til pot, jeg vil ha det nå! Og så måtte man køyre av rådene til at jeg var siktet til pot, åpnet til pot, og rådet seg gjøk noen atlan posten, for jeg finner etter avvisa ølbrev, etter avvisa spruttkorst, etter spruttkorsten til henne nere avvisa personen, men så var det ofte ærlig at løyer og tøyer til det er finnes det, og så måtte man finne ut at det er rådene her som man var stekket av opp, for at ferie ut til pot. Så det kunne være nok så strevet, men til en stortlig hending av Arne Munatøy, nå opplevde jeg tøyene fra nå kjent skje i forst til nå kjent 92 under Gånne Rostekalone. Det var tattlesmessig det og nå kjent 3 i forst. Det var grunn til den til Santa Gjerre, og flere gamle postmånene var grunnt av menn, og der færre så av rotene en stor post der. Tattlesmessig det var alltid før en rævlig stor post der. Og der kom altså ikke atter rotene for natten av Lukketøy. Og var lukkelig for nek viskifta folk, særlig nek var menn, så fink det der etter ølbrevet, eller disse spruttkortene, 18 av klav 5 eller 6, og fink jeg ikke løst ut til jollene, og måtte bo i helt til 3 av jollene der, for jeg får løst nek ut, og ja, da vil jeg si at det var så mye postmenn som var fernegrinn, det var ikke keisernes veiner, han det er, det er så bra sikkert. Hvordan var høyren annars oppunter til dømes ølasøke og Og høgt og gjert, da jeg trusht var og alle tundrekassene kom, og det var nekva gott av fyrdikken, og nekva gjer innanfyr. Jo, det var charmerande, og vi kors kom man så gjer køyen, hun tjekk helt fra her som ta fyra kassane vår, tjekk kassadamon, og tjekk, ja, hun tjekk nesten ut her som
jeg skal ikke si at jeg helt i det som fish and chips var, men det gikk hvordan ut av parkeringsplassen nesten, godt og vel, altså. Men et annet som var kostelig, det var at nok snakk møtte vi svørst og sekken, jeg sier som affær fra Vestbakk, Vestmann, og det første at jeg tog ikke tondkassa, så hørte de tondre til Sojus, og skundet seg hver alt, og jeg svarte han sekk, så onker eller avhus ikke skulle søtte at de hadde tilåkene seg ta, så det var eneste nægge som man ofte kunne flenne innan et annet etter, og tannet nævne nøgge nøgn. Og her, det kunne være lenger arbeidstid her ta? Ja, det var særlig som er 24-5 dianer, Arne Olavsøke og Arne Jolle, at det ble givet. Og så kunne det nægge det samme med Arne Påskehøgtøyene, men annars var det også jant fri av litt kjøkken og alt og Arne. Så, jo, det kunne række av kvartalene, det ble givet. Nekver løste ut kvartalslig, altså. Det vil si 1. april, 1. juli og 1. oktober, så det kunne være nægget bænt og æren og årsfjørnene kan komme, ja. Det kunne det være. Herre Simonsen, takk for det. Selv takk.